Dette her, det er kjøleskap, kjøkkenskap og fryser til en fattig student. Så jeg trenger deres hjelp til å komme på så mange forskjellige retter som overhodet mulig, som man kan lage av de tingene her. Hvis dere plutselig ikke klarer å komme på en ny rett, så er dere ute. Den som kommer på flest forskjellige retter, den vinner. Ja. Er dere klare? Ja. Ok. Ida, ja. Kjør. Ok. Banan, egg, mel, havre, drikk. Jeg vil lage bananpannekaker. Ja. Flott. Bent. Og jeg vil lage fried rice med banan. Nei, panna. Med ris og litt broccoli og egg. Ja. Omelett med løk og brød. Flott. Ida? Pizza med crème fraîche og mais. Kjøtt og broccoli. Flott. Bent? Jeg vil lage den beste risottoen i byen, og det er med ris, mais og litt crème fraîche. Brødpudding med oppløpt brød, et egg og crème fraîche. Her gikk du da. Dette falt i smak, Kristoffer. Kjempebra underholdning. Ja. Veldig, veldig bra underholdning. Det var liksom gøy. Det sitter og liksom får brukt og knadd huet litt og finner opp retter. Veldig, veldig moro. Ja, moro. Nå skal jeg gjøre det litt vanskeligere for dere. Nå tar jeg vekk den. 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 Nå ble det plutselig litt mindre. Denne studenten hadde vært ute på byen, spist nattmat, så dette her er forsvunnet. Nå er det dette her som er igjen. Ida, kjør. Nå vil jeg ringe mor. Nå vil du ringe mor? Få noe fuckings penger, altså. Betyr det at du ikke har mer ideer? Ja, nå går det på bekostning av smak. Ja. Du måtte kaste inn håndklæ der, Ida. Ja, etter hvert så tenkte jeg sånn, alt jeg kommer til å si nå, det kommer bare til å være ting som jeg kan finnes. Jeg kan på en måte si ting, men det kommer jo ikke til å være noe. Nei, men kjipt å gi seg, eller? Det gikk jeg litt. Bent? Jeg har en rett jeg tror kunne blitt kjempegod, altså. Ja, få høre. Det er liksom havrestude, brokkoli, dekket med crème fraîche og brødkrummer, som er gjerne kjørt med litt urte, som vi fanner på gulvet eller etter. Den blomsten, den der marihuana-planta, den hadde vært helt fantastisk. Herregud. Kristoffer. Vi hakker opp brødet. Vender inn med crème fraîche, baker det i ovnen, og så steker du løk. Finhakka på toppen med mais og salsa. Hmm. Bent, har du noe mer på lager? Ja, skal vi se. Altså, vi har jo masse ris der. Jeg hadde en polak som var lærling, og så var han tom for penger. Det er ikke noe problem, for det at jeg har 2 kilo ris, og jeg overlever 14 dager. Kokt ris, kokt ris, kokt ris. Er litt for enkelt? Den er litt for enkel. Men Bent, nå synes jeg du... Ok, jeg melder pass. Jeg lar Kristoffer vinne. Bent forærte deg seieren, Kristoffer. Der satt jeg helt rolig og visste at det ville jeg vinne en i deg. Men du måtte bite i gressen der, Bent. Jeg ga liksom Kristoffer seieren, for jeg synes han fortjente det. Du tok den for laget. Ja, jeg tok den for laget. Ja. Her har du premie. For en ære. Og nå kan du faktisk drikke fra et ordentlig glass. Du er oppgradert. Hvor lykkelig er jeg nå? Herved oppgradert. Ja. Champis og glass. Hanke, B og mer. Tusen takk. Og herregud for en innsats. Hvor glad ble du for premien da, Kristoffer? Ja, nå drikker jeg revhølekopp. Da er det godt med glass. Da er det godt med glass.